Hei alle sammen, og velkommen tilbake til min reise. Tusen takk at dere følger med på prosjektet og skriver meg kommentarer. Det setter jeg stor pris på. Dessverre blir det slik at prosjektet startet å ta for mye tid fra meg. Det blir mye jobb på klipping og lastende videoer som tar flere timer hver dag. Ja, uten at jeg har ikke stor utbytte fra det. Jeg kunne bruke disse timer på jobbsøkeprosessen. Jeg tenker dermed at det blir mye bedre for begge dere og meg om jeg skal fortsette med jobbsøkeprosessen som jeg planla i starten, men kun med video på onsdag og lørdag. Det blir kun to videoer hver uke, hvor på onsdager jeg skal dele deres erfaring, video hvor dere får lov å prate om jobbsøkeprosessen og deres resultater. Og på hver lørdag kommer oppsummering hva jeg har gjort i løpet av uka. Målet med denne eksperiment er å finne drømmejobben. Og jeg har kun 47 dager igjen. Og dermed jeg har ikke en dag til å miste på veien. Jeg har ikke en dag til hvor jeg kan gjøre feil beslutning. Enkelt og greit at kvantitet gjelder ikke her. Kvalitet foran kvantitet. Det er eksperiment, og jeg må på en måte gå fram og tilbake og prøve ulike retninger, og jeg skal prøve også ulik måte å gå fram og gjøre ting på, men viktig å komme til målet. Så jeg håper dere ønsker meg lykke til, og vi snakkes på lørdag. Ha det bra!